Jeg heter Annika Momrak, og jeg ser på meg selv som... Jeg tror jeg god til å løfte andre opp. Tenk om jeg ikke det. Press setebeltet, folkens, for dette blir plankekjøring. Mitt navn Magan Gallery. Jeg kommer til å bruke karismaen min, spesielt i de øyeblikkene jeg ikke gjør noe. Magan? Annika? Er du praktisk, eller? Jeg aner ikke. Jeg vet ikke hvordan jeg skal måle det. Hei, hei, hei. Å, så deilig varmt å være her. Jeg heter Gunnhild Aalberg. Jeg er ikke så veldig handy, men det jeg veldig god på, det å få andre til å fikse ting for meg. Jeg heller ikke så veldig tålmodig. Jeg heller ikke så veldig nøyaktig. Og dette her to egenskaper som jeg ikke har tenkt å gjøre noe med heller. Vi har ikke vært her så veldig lenge. Jeg kjenner ikke henne fra før. Vi Dere kjenner hverandre. Eller jo, lite grann. Greit, vi skulle jo egentlig ha en allianse, men vi driter i det. Men jo. Ja, men det er jo litt dumt å lage allianse når alle har sett dere vet at dere kjenner hverandre fra fjerde etasje. Ja. Da blir det oss tre da i alliansen. Jeg heter Tuva Fellmann, og jeg er her for å imponere både pappa, som er snekker, og Jon Almås. Jeg tror jo det er sjanseløst, da. Men jeg prøver. Inn i gruppen så tror jeg kommer til å bringe engasjement og kanskje iver. Og så har jeg jo en liten dash konkurranseinstinkt. Herregud, så gøy! Vi skal ja, da ble jeg sånn! Det blir ja, men tydeligvis. Dere kjenner henne godt som før. Halla, Magan. Veldig hyggelig. Nemmer. Hei, hei! Hei, herregud! Jeg heter Magnus Devold, 36 år, kommer fra Oslo. Det å være med i Expert on the Beach, det er en drøm som går i oppfyllelse. Verden er min verktøykasse. Jeg kan ligge med en av ekspertene. Du kan ligge med en av ekspertene. Hvis programmet krever det. Oi! Padden. Når vi hører padden plinge... Padden? Padden? Vi rakk jo så vidt å gjøre litt sånn småprat. Og så var det i gang, og da ble jeg påminnet om at vi er jo her for en grunn, ikke for å være på en kosete hyttetur. Snart vil første ekspert ankomme stranden for å utfordre dere. Men før den tid... En oppvarmingslek. Dere skal spille slå spiker. Den første som klarer å slå spikeren sin ned i stubben vinner. Hilsen Jon. Jeg regner med det Almås. Er du klare? Let's go. Ja. Herregud. Oi! Tuva, du bomma jo! Nei, jeg traff! Hva er det for noe? Du traff stokken. Jeg bomma! Ja. Jeg trodde jeg traff! Jeg blir så sliten av meg selv, men jeg har altså så konkurranseinstinkt at med en gang jeg får høre om en konkurranse, så får jeg høy puls, og så kjenner jeg at jeg får sånn adrenalin i kroppen. Nei, du bommer igjen! Hva er det som skjer? I det vi skal begynne å slå disse spikerne ned i stubben, så er det første gang jeg får se en helt ny side av Tuva Fellmann. Er det lov til å hamre en rett? Nei, nei, hva fader! Jeg trodde vi var på lag, men nå merker jeg fiendskapen. Jeg ble helt overrasket ved Tuva. For jeg trodde at vi har jobbet sammen, men jeg har aldri sett den siden der av henne. Så jeg var faktisk litt overrasket over det temperamentet. Det er adrenalin, kanskje? Det er ingen i familien som driver med praktisk, så du har det ikke i deg uansett. Så det går bra. Og faren min er snekker, tenker du på? Er faren min snekker? Ja. Ok, faren er snekker. Han skal ikke se dette programmet. Ok, greit. Wow! Altså, men du er jo knallgod, da. Ja. Blant. Lord have mercy! Jeg synes jo nivået her... Det er skremmende lavt. Magan ser jo ut som han slår i blinde. Han klarer jo ikke å treffe en spiker fra noen centimeters hold. Så slår han hardt nå, altså. Det var sykt bra, Tuva. Et slag til deg nå, det er ikke ferdig. På slutten kommer Tuva og tar innpå og kommer nærmere og nærmere. Vær sint igjen, Tuva. Oi! Wow! Wow. Ja, den er grei. Den må være god. Nå har vi vinner. Jeg vant noe. Noe praktisk. Den eneste som overrasket meg positivt i dag, det var meg selv. De andre, faktisk verre enn jeg fryktet. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+.
Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!